Velkommen opp på scenen, regissør og manusforfatter Henrik Martin Dahlsbakken og skuespiller Tarjei Sandvik Moe. Åh, se der, sprek. Hohoi, veldig bra. Tarjei Sandvik Moe, her vi har sett deg I en periodefilm, som også en thriller lagt et gruvestrøk I Norge under spanske syken. Kan du fortelle litt om din karakter her? Han heter Oscar. Han sønn av Jan Særlid sin karakter, Lauritz, som prest. Og de kommer tilbake etter å ha misjonert rundt I Madagaskar og sånn I flere år. Oscar ser nok veldig opp til sin far og har skapt sitt bilde av hvem han skal være utifra han da, og kristendommen. Og når det kommer frem sider av han selv som ikke matcher det, så blir det vanskelig. Mm-hmm. Det jo alltid en sånn herlig flora av skuespillere I Henrik Martin Dahlsbakken sine filmer. Hva det som gjør at alle tydeligvis vil jobbe med han? Jeg kan jo bare snakke for min egen del. Jeg har gjort noen filmer med Henrik, men første gang så var det bare at jeg så de filmene han hadde laget til da, så syntes jeg det var veldig kult og spennende, og så tenkte jeg at jeg også ville være med på det. Og så hvordan har det fungert da? Kjempegøy. Altså, det et veldig... Nært samarbeid, og vi venner også, og snakker stadig om hva vi skal jobbe med videre, og det alltid, man får et eierskap da, til det arbeidet man gjør med Henrik, og det setter jeg stor pris på. Mm. Og Henrik, vi altså under spanske syken, og folk dør, og så vi I en pandemi nå. Det noen paralleller mellom de hendelsene som du fremstiller fra datida og det vi opplever nå? Så jeg må si, altså jeg begynte med å skrive den filmen før koronaen kom, men den har nok fått en større plass I historien. Vi filmet hele filmen under koronapandemien, så spanske syken et bakteppe I filmen. Det ikke det det handler om, men det en del av det. Filmen foregår på slutten av Første verdenskrig, en tid som, vi veldig glad I krig, Andre verdenskrig I Norge, som vi ser, men dette en tid som sjeldent skildret på film, og en del av landet som sjeldent skildret. Så det var liksom... Ja, det på en måte bakteppet. For meg så var det helt andre ting som gjorde at jeg ville lage denne filmen. Hva var det som gjorde at du ville lage filmen da? Det var først og fremst egentlig de karakterene, altså den dualitetiske karakterene som manøvrerer, eller navigerer I en veldig trang tid, som helt annerledes enn I dag, men som likevel interessant, og som har mye dualitet I seg, mellom tro og tvil. Så det liksom, for meg så var det, det mange, veldig mange interessante karakterer og skjebner. Jeg ønsket å lage filmen, og som grunnen til at jeg skrev filmen. Og Jan Særlid sin karakter sånn large than life. Han på en måte litt sånn nesten sånn, altså uten sammenlig for evnen, litt sånn Ibsensk-aktig, eller nesten, altså den, og Jan for, altså bare for skryte litt av skuespillet, men Jan Særlid, formidabel I denne filmen, han eier, også ikke minst Eva Nergård, som spiller en lille jenta. Hun en 10 år gammel, fantastisk, helt fantastisk. Så jeg gleder meg veldig til å vise filmen, på grunn av det, og på grunn av selvfølgelig det vakre naturen. Vi har filmet alt I Femund og Røros. Det der det også skal foregå? Ja, som nydelig, nydelig, nydelig. Ja. Mm. Så bra. Og den filmen har premiere? Den 7. oktober. Flott, jeg gleder meg til. Tusen takk, Tarjei Sandvik Moe og Henrik Martin Dahlsbakken. Takk.